Hei. Ligger vi, tar en liten sånn ettermiddagsblund. Kos litt. Nei, vi har jo bare akkurat kommet frem da, til camp. Og så fikk vi endelig sett opp nå, så fant vi oss en liten spot, en liten øy, hvor det tørt. Få litt varme før vi skal lage noe mat og tenne bål. Så vi I gang, altså. Fire dager skal vi ligge her og kose. Det blir helt magisk. Liker du kødde? Leting etter en ny spot. Så nå gutta I et par biler bak her og leter, vi leter. Og så må vi finne noe I løpet av en halvtimes tid eller sånn. Og så skal det klarne opp til å bli strålende sol resten av kvelden. Litt snø og mye asfalt. Nei, sånn tenkte vi der, men så hadde vi begynt å bli gøy. Hattan! Liten tausløp. Bara-bing, bara-bing. Hei, hei! Det koser dere, ja? Ja, ja, vi koser oss I sola, vi vet det! Ja, du hopper over veien nå. Ja, etter hvert! Få en god kveld, da! Ikke sant? If you're reading this, it means that oh, I'm still alive and heading on the light that you gave me just a five on. Thank you.
Jævlig glad.